God morgen. Det er virkelig ikke god morgen. Klokka er 2:30. Jeg fikk ikke sove før klokka var 6 til morgen i dag. Da sovna jeg. Så jeg sto ikke opp før 12. Så må jeg bare spise frokost. Pia sitter borte i sofaen der, som dere ser. Opplagt som alltid. I dag er egentlig siste dagen som jula skal være oppe. Den kommer til å være oppe i hvert fall til søndagen. Her i huset. Vi må også få gått ut med pappen som står der, men pappsøppedunken hos oss, den blir så fort full, og føler at de ikke tømmer den i det hele tatt. Så da blir det stående i kjøkkenbenken. Men jeg har vært flink, jeg har satt på en oppvaskmaskin i dag som snart er ferdig, jeg har vasket opp litt, jeg har laget frokost som sagt. Nå sitter vi bare og blogger. Luksus å få servert frokost. Hva sa du? Det var veldig luksus. Litt luksus i hverdagen må være lov. Nå sitter vi og skriver litt blogginnlegg og sånn. Pia har skrevet et om sine mål og planer for 2017, og jeg skal skrive blogginnlegget som hører til videoen i dag, som er bloggserien, fordi nå kommer jo bloggserien på fredager. Så det er en sånn Plan With Me-video. Vi skjønner at det ikke er for alle, bare sånn at det er sagt, men vi kan ikke lage videoer for alle hele tiden. Vi vet at det er en del av de som ser på videoene våre som ønsker mer av Plan With Me, og det er jo en hobby jeg og Pia har, så jeg og Pia synes det er kjempegøy. Så det kommer helt klart til å bli mer sånne type videoer i 2017. Gratulerer med dagen, Hanne. Gratulerer med dagen, Hanne. Har Hanne bursdag i dag? Ja, jeg spurte om vi kunne hilse til henne på Snapchat. Ok, da sier vi tusen takk. Vi sier ikke det, vi sier gratulerer med dagen til Hanne. Så nå må jeg forte meg å få skrevet det blogginnlegget, for jeg og Petter skal ut og handle for farmor i dag, fordi denne sjuklingen her borte skal ikke være med. Og jeg skal prøve å ikke løfte alt for tungt på grunn av brokket i magen. Det nye, altså. Ja, ikke sant? Det nyeste. Prøve å spare det jeg kan, så da skal Petter være med og hjelpe meg, og det er jeg veldig glad for at han gidder. Så da skal vi handle for farmor. Ganske mye luksus i det siste på grunn av han nå. Ja, han har vært helt fantastisk den siste tida, med tanke på at han, ja, han og Maria, at han ble med meg på sykehuset, at han har skikkelig stilt opp og hjelpet oss å lage mat, og ordnet og styret når jeg og Pia ikke helt har vært i form. Så jeg er en heldig dame, for å si det sånn. Så i kveld så blir det ordentlig kjærestetid. Jeg skal på jobb i morgen tidlig. Men det blir middag med Petter i kveld, og da, det gleder jeg meg veldig til. Jeg har følelsen at jeg ikke har sett... Altså, jeg har sett den, men vi har liksom ikke hatt tid alene på en stund. Ikke det at jeg har noe problem med å være sammen her sammen med Pia. Misforstå meg rett. Det er to til som har bursdag i dag, og det er Helle, Adriane og Marit. Så gratulerer så mye med dagen. Hipp, hipp, hurra! Hipp, hipp! Hurra. Det var litt sånn ding, ding, ding. Mest entusiastiske hurra enn noensinne. I give you a whoop, whoop! Du må huske å tømme telefonen din før du drar. Kan jeg ikke bare sende dette? Det kan du også gjøre. Tilfører du med? Ja, nå skal Guru dra og handle for farmor, og jeg skal gå inn i senga mi og legge meg. Jeg har ligget og sovet på sofaen den siste timen, tror jeg det har blitt. Hurra, hurra! Men nå er jeg klar for senga igjen. Det er blitt snø i Moss. Selvfølgelig så kommer vinteren nå som jula er over. Vi fikk noen greier i posten i dag. Det første er en bestilling fra en Etsy-butikk som heter Dutchy Loves to Plan. Og der har jeg bare bestilt et sånn panda-bokmerke til planneren min. Og så bestilte jeg et pingvin-bokmerke til Guro. Og den holder en julegave, for det var den eneste pingvinen de hadde. Eller de hadde en til, men den var enda mer julete da, så derfor så tenkte jeg at ja, ja, da tar vi den som er minst julete, og det her kan jo være bursdaggave også, for den saks skyld. Og så fikk jeg da med den her. Bare litt sushi-greier, og
Ole Brom og Panda. Og så hadde hun hadde masse sånn klistremerker med pingviner på, som var kjempebillige. Jeg husker ikke nøyaktig hvor mye jeg betalte, men det var ikke mye i det hele tatt. Så jeg kjøpte da den her. Den tenkte jeg kunne være fin for Guro nå i vinter, og på en måte markere dater med Petter med, for eksempel. Og så hadde da, tok jeg med en sånn single med pingviner, og det er noen av dem, de her kan jo, dette var vanskelig å gjøre med en hånd, de her kan man jo bruke om vinteren, og det er jo ikke bare nødvendigvis bare jul. Så har du de her, som ikke er noe sånn juletema i det hele tatt. Den her er litt mer jul da. Men det kommer jo en jul neste år også. Og så har du den her som er jul. Og det er også noen panda-greier. Så jeg kjøpte det her, var et sånn panda-sett med noen fullbokser og halvbokser. Så var det noen panda-klistermerker og weekend-klistermerker. Og så da noen sjekklister og noen overskrifter og sånne ting. Og så hadde hun sånne pynta, eller sånn ark som jeg kan bare pynte med. Og så med noen små noen. Og så kjøpte jeg den her til Guro, sånn at hun kan markere dater med Petter med et hjerte. Jeg fikk også den posen her, det er en pakke som jeg kjøpte på eBay, og oppi her så er det da en hel haug med ansiktsmasker. De solgte en sånn pakke med ansiktsmasker, så alt det her er forskjellige masker. Det er selvfølgelig noen, det er to av, jeg tror det er to av alle. Så det er da sånne sheetmask-ting, og så er det da forskjellige typer. Og dere kommer jo helt sikkert til å se det her i en video. Vi kommer nok ikke til å ha first impression på hver eneste maske, for at det kommer til å bli litt kjedelig. Men dere kommer helt klart, vi kommer sikkert til å få snakke litt om dem i vloggene og sånne ting. Det er ganske mange forskjellige. Så jeg bare synes det var litt morsomt å prøve. Så her er det nok å ta, for å si det sånn. Til middag i dag så fikk jeg biff, hjemmelagd bearnaisesaus og søtpotetfries. Så veldig godt. Skikkelig luksusmiddag. Jeg har ikke gjort noe særlig enn å ligge på sofaen siden Guro dro. Jeg har sovet ganske mye. Sånn ja. Hei, hvor det går. Jeg har fortsatt vondt i ansiktet, holdt jeg på å si. Jeg visste jo at ikke det kom til å bli bedre på en dag, liksom. Jeg må gi penicillina litt lengre tid. Men det er så irriterende og slitsomt. Jeg tror det er det som nesten er, altså, feberen kommer og går litt. Jeg tror jeg har hatt litt feber, eller ikke litt feber, men jeg tror jeg har hatt feber ganske mye i dag, for jeg har bare vært totalt sånn utslått, og bare sovnet så fort jeg har liksom, jeg la meg ned på sofaen bare mens Guro var i dusjen i sted, liksom, og sovnet med en gang. Men jeg blir så sliten av å ha så vondt. Ikke, altså, egentlig så, altså, så vondt. Det var en litt overdrivelse, men siden det gjør vondt, så er det sånn, det er sånn irriterende. Noe som vil si at, ja, det er litt sånn, jeg blir sliten fordi at jeg klarer ikke å slutte å tenke på det, fordi at jeg merker det hele tiden. Og det er litt sånn, nå tror jeg skal gå og legge meg inn i senga igjen. Jeg driver liksom, jeg orker ikke å ligge der inne på rommet mitt i dag, for det er litt sånn at jeg får så vondt i ryggen av å ligge på en måte i senga så lenge av gangen, fordi, ja, altså ryggen min er jo så som så uansett, men når jeg da blir liggende der inne så lenge av gangen, så får jeg vondt
vondt i korsryggen. Så jeg la meg på sofaen for å få et lite avbrekk fra senga. Men nå har jeg ligget så lenge på sofaen at jeg får vondt i ryggen av å ligge på sofaen. Så i morgen så tenkte jeg at jeg skulle prøve å ta meg en dusj og prøve å friske meg opp litt sånn på den måten. Jeg må også få snakket med sjefen min, for jeg må vite hvordan jeg jobber til uka. For det er kjekt å vite. Jeg sier natta, jeg. Så får jeg se om jeg kan skrape meg sammen til å ta oss og sette meg bort og redigere den vloggen her. Og så snakkes vi i morgen. Natta.